Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til GTA 4. La oss fortsette. Nico, I need you to beat me on Castle Drive. Francis, hvem var det igjen da? Var det han? Det er han purken det. Skal vi se, vi er nødt til å skaffe noe armor og greier først. Jeg er ikke klar for et nytt oppdrag hvis det er masse skyting og greier akkurat nå. Jeg har litt lyst på en ambulansebil. Jeg har ikke kjørt en ambulansebil i det spillet her før. Fuck it. This is mine. Hva? Ha det. Var det en purkebil der? Ja, det var det. You never take me alive! Oh! Shit! Oh! Ah, bash! Skrapet litt bort inn, liksom. Fytti faen. Det var veldig mye purkebiler i det strøket her også, da. Hjertelig raskt den ambulansen her var. Holy shit! Den kom jævla fort opp i fart også. Kanskje derfor den er så populær i sånne online-greier. Jeg synes det her var veldig kjapp bil til å være så svær, altså. Du må kanskje ha det for at når du skal rykke ut og sånt nå, purkebiler og ambulanse må kanskje være litt raske. Sånn, jeg må ha litt armor. Og så lurer jeg på om, nå tror jeg vi kanskje er ferdige med å ta oppdraget for Derek, så vi kan kanskje ta Francis innen han spurte nå. Ellers så tar vi noen andre. Fatt hvor langt unna var den der sjappa? Her, vet du. Rett inn her, tenker jeg. Der, vet du. Og da kan vi liksom godt sjekke samtidig om vi kan nå begynne å kjøpe armor til RPG. Det kan vi, vet du. 5000. For en. Det er mye, altså. Heldigvis har jeg penger. Jeg kan ikke ha mer enn 8, nei. Ok, så har jeg det våpenet her. Det kan vi kjøpe litt armor til. Nei, armor, ammo. Den har vi nesten, ja, den har vi bra. Den har vi bra med. Men jeg har ikke balltre, tror jeg. Men kan du ikke, du kan velge mellom balltre og kniv og sånt, kan du ikke det? Jo, har jeg balltre nå plutselig? Ja, det visste ikke jeg. Men da har vi balltre. Vi har vanlig, kan jeg kjøpe den pistolen her nå? Ikke, jeg står ikke ved battle nå, nå står jeg ved den her. Nå kan jeg ha den, vet du. Jeg vet ikke om den er bedre enn den pistolen jeg har, jeg. Men hva heter den? Er det combat pistol? Det høres tøft ut da. Fuck it, vi kjøper den. To confirm? Ja. Prøver den. Den er veldig sånn der deagle-aktig. Den har mye mindre skudd, i hvert fall. Det er kanskje bare fordi jeg ikke har så mye. Det koster litt å kjøpe skudd av. Jeg må i hvert fall teste ut den her etter hvert. Så fort jeg får sjansen, så gjør jeg det. SMG-ene så har jeg denne, den er jeg fornøyd med. Da har vi den. Den hagla, jeg vet ikke, er det den jeg har lyst på av de her? Ja, jeg tror det. Det er den tøffeste av de. Og så har vi SMG-en. Vi har favorittvåpnet mitt, Combat Rifle, eller hva de kalte den. Sniperen, den nyeste der, den er tøff. RPG. Og granater. Jeg tror vi skal ta litt flere granater, fordi jeg brukte opp en del i de tidligere oppdragene. Nå har jeg så mye penger at det er jo bare å kjøre på. 361.000 har jeg etter at jeg er ferdig med å skaffe alt jeg trenger. Jeg tror jeg brukte 40-50.000 nå sikkert på ammo. Fortsatt har jeg ganske greit med ammo igjen. Veldig nice. Vi tjener masse penger vi nå til. Vi har Bernie, og vi har Francis. Vi tar Francis. Men det er litt langt, så jeg gidder ikke å kjøre. Selv om jeg likte veldig godt å kjøre ambulansen, den var overraskende kjapp. Jeg vil se om det taxien her er tatt fra før. Det er den ikke. Han kjører inn til siden. Veldig nice. Jeg tar taxien når jeg har mulighet, altså. Selv om det er litt moro å kjøre, men det er nok kjøring i, som jeg har gjort tidligere, og det er nok kjøring i de oppdragene vi får. Så da klarer jeg meg. Og det koster jo ikke mye for å ta en taxi, så fuck it. Thank you.
didn't you tell me Derek was back? What? Why didn't you tell me you was hanging around with my brother? I assumed if you cared, you'd have found out. Well, I have found out. Jesus, you know Derek's not well. No? No, he's sick. He always was. He's always off getting involved in someone else's fight, making a fool of himself, betraying people, going into hiding. He's an idiot and a coward. It's not my business. Whatever he stood for, he betrayed. He only left here in the first place because he was caught stealing from the mafia. He's a pathetic wretch. Okay, I got it, so... Now, he's gonna ruin my life. If it wasn't bad enough having a bunch of crooks for brothers, now I've got him threatening to talk to a journalist about his family, about me! Well, tell him to be quiet. I am trying to become the commissioner of police. Be a laughingstock. Cop with the famous snitching traitor for a brother. Ugh. You know, the crooks I can handle. See, that I can spin. But not this. Not this. You got the big problem then. Me? Uh-uh. We, my friend. We. You stop him. Stop? Stop. Kill your brother. He's already dead. Just put him out of his misery. Fuck wow. You. No, fuck you, pal. I'm gonna meet him in the courtyard park off Bismarck and Lancet. Deal with him. Oi. Make him a tragedy, not a disaster. Do it, or I will put you away. Oh, don't push me. Aldri likt Francis, altså, det må jeg bare si. Go to country yard, park and lands. Skal vi se, det vel litt langt unna, så... Nei, det ikke det. Se om vi finner... Åh, en sykkel, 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 sykkel. Get the fuck off the bike! Sorry, jeg trenger en. Oi, shit, det var en purk også. Men han så det ikke. I think he's gonna try to kill me. Cops can kill who they like. You know the place? Are you close? Can you get there in time? I think I can make the meeting. You gotta take him out before he makes Må jeg velge igjen nå, eller? Da velger jeg seriøst Francis. Greit å få bli kvitt han, faktisk. And who's gonna be 6 feet under, you know? This phone's running out of battery. Shit! Look after me, Nico. Men der da får jeg kanskje masse purker og drit etter meg hvis jeg... Jeg vet ikke. Det kan hende at jeg er nødt til å velge, liksom. Åh, damn! Wow! Åh, jækla kamera her, ja. Holy shit! Francis, I'm ready. What is the plan? I hope you got over yourself and are ready for some fratricide. Don't forget that I still got dirt on you. I know this ain't nice, but neither of us has a choice. It's sounding like I got no choice. One McCreary brother is going to get me to kill another. That's what I like to hear. I want you to take the window cleaning elevator on one of the buildings around back of the courtyard. Get in position and put Derek out of his misery. Shit, I better get ready to act surprised. Don't miss, Nico. You might hit me. I'll hit who I'm aiming at. Don't worry. Jeg tror jeg skal seriøst få lov til å velge. Nå gir jeg faen, altså, da tar jeg Francis. Aldri likt han. Tror jeg det opp her, hvis ikke jeg tar helt feil. Ser ut som det et ganske fint område for meg å bare klatre opp her, i hvert fall. Så der, ja. Der har vi det vi leter etter. Enter the platform. Whee! Ja, det var ikke så høyt, da. Get off it, and then get out. Sånn, ja. Så da må vi sikkert ta fram sniperen her etter hvert. Stille vår seg først. Jeg håper at jeg skal få lov til å velge, ass. Så bare purkene kommer hvis de vil det. Derek, jeg har ikke så veldig stort forhold til han, liksom at vi er gode venner eller noe, men... Men, jeg har aldri likt Francis. I'm doing real well for myself.
Og Derek har liksom, han er jo sånn dope, forstendig gær, men Packy kommer sikkert til å bli jævlig irritert med også hvis jeg dreper Derek, ikke sant? Take out Derek or Francis. Yeah! That's what I'm talking about when ready. Fuck you, Francis! Sånn. Da var han ferdig. Yeah! Francis is gone! Out of here! Aldri likte han. Og for bare det kommer, som sagt, det med burker og dritt, det... Forhåpentligvis er det bare han som har kopi av det der driten som er på meg. Det kan hende jeg får masse sånne oppdrag med at purkene etter meg og dritt, men det er drittig. Jeg er ferdig med Francis i hvert fall. Deilig. Oi, what? Jeg gjorde ikke noe, jeg bare kjører. Francis er borte. Hell yeah. Deilig. Ja, da var vi kvitt Francis. Veldig deilig. Siden vi er så nærme Bernie her nå, så tar vi det. Det kan være at vi får med telefonen fra Derek eller noe annet før vi rekker å komme oss dit, men det får vi se. Kan jeg ikke bare kjøre her, ja? Jo. Se her, ja. Fikk en melding fra Packy. Ja, han ble vel litt skuffet. What you been up to, Nico? Killing my brothers? What you been up to, Nico? Me? I've been drinking, fucking, robbing, and doing rails. Let's catch up properly. Var det Packy jeg fikk meldingen nå? Ja, det var, ja. Han, jeg tror det var fordi jeg drepte en av brødene hans, men nei, det var fordi at jeg ikke hadde finnet på noen menn på en stund. Den timingen som den kom nå, da. Jeg trodde seriøst var fordi jeg var irritert at jeg drepte en av brødene hans, altså. Men det får vi sikkert høre senere. Og det var enten Derek eller Francis, så da måtte jeg bare velge, og det ble Francis. Jeg har aldri likt han. Det hadde vært alltid noe sånn irriterende drit som hele tiden truer med å gi meg... truer meg med å putte meg i fengsel og bla bla. Pluss at han betaler veldig dårlig. Men først når jeg tok oppdrag for han, så var det veldig dårlig. Dårlig betalt. Da tar vi... Oi. Er det håret hans, eller er det... Er det håret hans? Jeg vet ikke om det er håret hans, eller om det er... lue, eller... Vet du hva? Jeg vet hva, fadre. Florian, åpne døren! Nemo desse Peder! Govor Ingleski! And I told you it's Bernie! Then Bernie opened the door. What's going on? Come in, come in. The haters are trying to kill me. I can't stand it. I won't stand it. It's not fair. I'm just being me. Bernie, what are you talking about? I came to this country to be myself. To get away from small-minded, angry, macho pricks! Oh, like me? Yes! Well, no. Well, you know what I mean. It was hardly the most progressive place. How does my hair look? Fine. I put a rinse in. Tawdry night. Nice. Bryce found some gray hairs. If he leaves me, I'll kill myself. Forget about your hair, Florian. Bernie. I mean, Bernie. What's the problem? Someone is threatening to kill me. Every time I go out jogging and doing aerobics or playing Ultimate Disc, some guy comes up and threatens me. He's loco. Why is he threatening you? Because... I think just because I'm fabulous. What? I keep thinking I'm being followed and I don't know why. I'm a prisoner in my own home! Okay, Bernie, let's go out and have a look. Ooh, I'm so glad you've come back into my life. That's cool, but listen, you and I don't know each other. How can you say that? I thought you were different. Because we want this guy to attack you. Come on. Oh. What the fuck? Are you skiing or no? I do my exercises in Middle Park now.
Okej. Åh. Låner bara den bilen här vi. Oj. Ja. Jag hade cykeln men jag vill inte ha den. Not really. I keep acting, you know? Is there a name for that fitness plan? I'd take a class if I could be guaranteed funds like yours. It's called getting chased by the cops and being errand boy for the mob. Okay. Done. Skal jeg da følge etter den, eller så se om det er noen som følger etter han? Let's get our heart rates up, Nico. Remember to hang back. I need to charm him out. Så den måten han løper på, da. Oi, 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 oi. Løper bare gjennom folk, og... Ja, ja. Ikke snakk til meg da, mens du holder på med det greiene her. Come on, Nico. Shut the fuck up! Chase my tail, babe. Her vet du, tunnel. Nå snakker vi. Nå kommer det til å skje noe dritt. Her ja. Åh, et balltre! Oh. Why don't you pick on someone who'll fight back? What's your problem? Jækla, det herjer i bakgrunnen her nå. Whatever you say, buddy. Unfortunately, for hitting my friend, I'm going to kick the shit out of you. Oh, han ble redd, han. Han ble så redd. Oi, jeg løper feil vei, ja. Jeg løper opp til bakken i stedet for å ta det. Hvorfor gjør du det, da? Sett deg på han. Sett deg på han! Ikke stå og snuble. Det er sånn jævla skuter, da. Å, herregud. Det her går jo... Se på han. Du sitter ned og bare... Yeah! Yeah! Og det går så sakte. Jeg kjørte feil vei. Jeg kjørte faen meg feil vei. Fuck. Kjørte ned. Eller gjorde jeg det? Hvor kjører han her da? Oi, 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 oi! Satan! Kom da, please, please, ikke la oss feile det oppdraget her. Jeg har ikke lyst til å gjøre den hele joggescenen på nytt da. Kom igjen. Altså, faen at jeg måtte kjøre noe sånn drit da. Jeg skal aldri skaffe meg scooter, ass. Aldri kjøpe det i virkeligheten, ikke... Kjøre det her mer hvis jeg... Åh, ikke kjør på han da, åh! Det var like før jeg traff purken der, det hadde ikke vært så greit. Jeg ser ikke en dritt. Se, hva har jeg fremme? Jeg må ha SMG'en, tror jeg. Snarvei, bitch. Åh, faen, han kjører på folk da! Ja, det hadde jeg også gjort. Kjør! Det er så seriøst vanskelig å treffe de mennesker, mens jeg kjører, ass. Det er ikke deg jeg heter, din fjomp. Løper det masse folk inn i her, da. For det trenger... Jeg kan gjøre en tåler, da. Helvete. Der, ja. Pick up Bernie, fader Anna. Kjørte fortsatt rundt inn i parken her. Nei! Come on! Ikke se meg, please. Takk. Oh! Oh! Shit! Så, her kommer Bernie. Jeg skal hjelpe deg.
Sett deg på den dritten jeg har her. Sett deg på. I'm not dressed for jail. Nei, vi må bare... Å, jæklig lang tid plutselig skulle høre. Get out of here! Take Bernie to Perseus. Perseus jobber han på... På Perseus? Jeg har kanskje sett han tidligere? Nei, det kan ikke vært det. Nico hadde vel gjenkjent den. Kjøre på den lille driten her også da. Jæklig mye liv jeg mistet bare for å krasje i stedet også. Det var ikke lite penger jeg mistet. Nei, lite penger, lite liv. Nei, går seriøst så tregt. Holy shit. Ja, der skulle jeg svinge av, men vi kan ta neste vel. Her? Nei, kjør videre. Åh! Jeg skulle seriøst ha tatt en bil eller et eller annet. Alt annet er bedre enn den her. Nå er vi vel snart fremme. Håper jeg. Og jeg tror ikke det er så lurt at vi krasjer med han her sittende på, for da... Hvis han dabber, så mister vi jo... Nei, så feiler vi oppdraget. Sånn, vet du. Par sier oss. Sånn. Oi. Ja, det er bare definitivt et fælt kjøretøy, ass. Han kommer til å ta deg igjen. Nei, han er ikke. Du er en absolutt sweetie, Nico Bellic. Jeg hadde aldri trodde det. Med Demos i Oscoro, Div Nico Vecchi. Ja da, da var det oppdraget tatt. Ikke så gærent betalt heller. Ja, da tror jeg vi tar og avslutter denne videoen her, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis GTA er en serie dere liker å følge med på kanalen min, så er det bare å legge igjen en like. Det hjelper kanalen og serien veldig mye. Men noe som hjelper kanalen enda mer er hvis dere abonnerer. Dere skulle bare visst, hvis dere bare abonnerer, så setter jeg veldig pris på det. Så prates vi i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på, folkens. Ha det bra.